Hei tid, så det etter her vi en nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henteparten av Gjerstamal. Og jeg ferdig etter det å spille på hva du hånden ligger av hjertet i det. Ja, det noe som alltid vært mot Gjerstamal, og det Johannes 15. Han sier det i et sanna vintræg, og færre mine vingar smæveren, hver grøyna bær som ikke ber avvøkst, teker han bostor, og hver som ber avvøkst, rønser han, så han skal bæra møyre avvøkst. Og tid langt røyne vi årene når jeg har talt til tikkere. Vær jo i mer, så vær jeg i tikkene, og en så grøyne kan ikke bæra avvøkst. Jeg sa sjølvar, men best har jeg hun vært verande av vintran. Så kunne hun tid til helt ikke, båten tid være verande mer. Vintrai, tid grønnanar, den som være i mer, og som jo i, benekvann avvokst, og skilt fram her kunne han ikke gjøre, og så framvis. Det jeg ofta stekka vi, og jeg vet at det åren har anden kom og tog bygg på i samkommet. Som så altså. Og tog det nok spesielt. Man kan kjøtt for vittler, men han sier så i uttrykk som at det røyner altså. Og det sier bare at det ikke vidt til å gjøre, det bare at det bare vil ikke gå til avvokst, så det som han kjipar fire. Så færer vi det fra seg og en veldig sikning og drøyven. Så jeg var ikke stor også med det. Jo, altså jeg husker om de første trøyene, kunnskapertrei og løsenstrei, tror at vi vet jo hva som hendte til at God har en skje vi Adam at han det at du etter av trænen til kunnskap om godt og elskatt og visste at dødja. Og ta kom så brått til en skildnavn her. Og ta kanskje kom omgatt inn til som God hei atla nettopp at han skulle etter av løsenstreia. Så nå det atter her vi et tre. Jeg i sanna vintreia. Og her som bøyladen teker han ikke fram som det lyser fyrrangt i kapittel 6, da han tåser om at vi skal ete hanna, ete kjøttmøt og drekke blåmøt, sier han. Men her tåser han om til at vi en pastor av en livande treie, han vintreie, og videre greinene, og jeg kan skal nevne det før, men mer sagt, og vi kjenner ikke til vintro her akkurat leion, men vintre hever unga stamme faktisk, da, som det vanlige trøyen, så vi annars kjenner her, og så vekser greinene ut fra stammene. Men kjolt treie til roten, eller roten kjolt treie, og til her uppfra så greinene vekser. Så vi har faktisk ikke middelenlig til rotene som kjolt løyve, ja. Ja, det interessant. Ja, det nok så interessant at det Og det sikkert noe om til eisene, til at vi var en tur i Rumænia, vi klævån til en fra 1.15, og så bor vi til en så almindelig fittere familie her, og i Krajova. Og den sunnedagen, da vi hadde etter, så får han etter dessertene, og det var simpelthen bare ferdig ut om horene, og så rettet han seg opp, og på en takkjett, og så tok han vindroer, så vokser om alt takkjett her. Så her var det ikke stamma, men det var grein som får til rådene, og bær avvokst. Og så fikk vi så desserten at han sundet fra henne. Det var virkelig avvokst. Jeg har noen mynd av det, men det. Og her sier vi også til at vi blir en integreret av pastor, en innvoven pastor i hans sjølvene. Han løyve og løsenstre og alt det. Og til her vi vet få okkara løyve og okkara føye eisne, ja. Det en veldig måneder eisne på han versen, at og vinter tid til grønnene. Han som verer i mer, og som jo i Per nekvann avvokst. Altså her han ikke
Och inte tacka fejl, va? Nej. Så skilte fra meg kom til han ikke gjøre at han som ikke være mer, han vil kaste over ut som grøn, fallnar. Det vil sanka skjermen og kaste her i hjelten, jeg brenner. Og være tid til mer, og være i årmøyne i tikkene. Ta vi om hver tid så vil jeg at de skulle få det. Og i tog være ferie mot dørmøter, at de blir nekken avvokst, og være lærersføyne møyne. Det kan, jeg minnes da jeg var yngre til at man leser til så ble han sin forskrekt og kastet ut som en grøn. Altså. Jeg tror jeg mynte til alle som litt kan vi ikke la så en måte. Jeg var ikke forklaring til å være på det. Nej, men han säger alltså han gör lika som ses boyne här att vara till verande och vara i mer. Ja. Och det är något som vi själva må liksom ta till oss, va? Vad är alternativ till det här? Vad är för andra möjligheter? Och det är han som ligger bäst till hållet chocken och det är affär in att låna. Akkurat. Och här är inte lov. Alltså, inte kan bliva integrerad i låna, eller få lån integrerad i sig, och här vi liva. Så hon klarar inte att ge åken liv. Men Jesus själver liva, ja. Och man kan nästan säga på en måte säga det sig självt, att det är bara från honom att vi får liva. Det är helt en standande god minst som man brukar göra, på samma måte som greinarna att träna och få såna lust, saft och kraft, fra roten, fra trän og sjálvona, så er det eisen vi okkon. Og det er jo ikke nekka tungt nekka. Nei. Det er på en møtsatt. Ja. Eisen er det her som jeg har hukset nekka om da jeg var yngre og opp etter. At det er øyelig kjøtt til å vittlast og hva er dette, altså, hvordan skal det fætet her? Og sannløsningen er han at lærersønner til Jesus, det var alle undergivner av en tøy som vi ikke kjenner til. Akkurat, ja. Han har en særlig tøy. Her tar skulle alle stå opp og søtja vi sånn vite, og det var jo veldig krevjende for det at skilt det som man sier, ja. Ja. Og jeg er alltid selv at tar man forfætter og tog i tankene om at jeg tar det bare som menn, altså. Så tar jeg ikke noe fremme til, men han plantene kan røyte som han alle skal for at komme fyrt og beravvokst, ja. Men man ser det også nästan att när han var där och ända nu 3 dävren och allt det här som kommer in i vintern och en ranche så för att det började att fiska. Det är han gick 8 och han alltid sig ut att fiska. Och tar kommer vi, ja. Ja. Men nettopp i tøytilstanden var det at Johannes skriver Peter at det er Herren. Tar finner ikke alle nåttene, tog det var tar som rønte, og så kommer han og stender stronten her, og så sier han at kaster det gaten og takker meg på at så skulle de få. Så kjørte det til, og nå så sier han, åtte bater, ja. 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 Men ja. Og det er attrat her, at ta i vite, ikke vita, Nei, så færer vi alt det gamle. Akkurat, ja, tar visst ikke. Ja. Det var bare tar naturliga tankegång som kunde se att de där med han, det hände. Ja. Och detta så är kände mer och han var äger. Ja, så var han känna gerantna för att fisk. En naturlig nystå. Ja. Och han det var ett år som kom till mig i morgon ur Lukas Nutja.
Og her stender, jeg kan lese noen vers her, han stender her fra vers 1, tror jeg, at han lei av tøyene at han skulle være tidsen opp, vent til han anlite søgne mot Jerusalem til å fære her. Og han lær sende med en fære undan seg. Der forrige sted og kom inn i en av bygd samverje av foen innevist. Men de tog ikke imot i honom, tog han var affær til Jerusalem. Da Jakob og Johannes lærer Sveinar Hansa så i hetta, søtte teir, Herre, vil du at vi skulle bjøve eldig å falle ned av himmelen og øye til en så Elias gjør det? Men han vendte seg av og hei et ham og sier, tid vite ikke hver anda tid er i av. Du menneskesåner er ikke kommet øye mannaløyv, men at frelsa, så han får der i Arabikta. Og det som så taler jeg til meg, og i morgen, da jeg husker om etter, det kom bare til meg en tanke noen, det at her til at vi tar jo i en verileika som så øyla nekk større og hakre enn tar anna og klarer å fæta. Og tar ikke fæta til at tar ikke vita hva en anda tar av, så reagerer det menneskeslige og i vreie faktisk da. Og jeg halte at her var vel årsøkjen til at jeg fikk tilnavnet Tåresyner da. Der ville ha elda fattla av himmelen, akkurat som tårarna. Men han visste jo hvor han selv var, og hvor han var kommende. Nettopp etter til menneskesåner ikke kom at øya mannaløyva, men at frelsa. Og det så til her til at man kan si at frelsan på den måten bliver utveimon. Ja, vid eierne, hon okkara, vid kommet trygg, men så det om vi da finner disse vitannene, jeg hadde nok så korset vi var inne om Efesos 8, da Paulus bier for Taimon, da han bier om at det skal få andre visdoms til åpenberinger og kunnskaper. Og det nægat av tog som Jesus sier her, vi tar boar, og at vi alle lærer seg her i Johannes 15, at vi skal vite hva vi er. For at det kan hende som og jeg noe, vi ikke bare som sett på automatikk, selv om vi ikke har gjort vi få av frelsene, eller kan utvide. Han har gjort alt dette her, men han ønsker at vi skal være tilvite om hvordan han lever i oss, hvordan han virker i oss, så tar jo vidt klar i det, så halter du pæta strøy at vi egnar kraft, og lade hans kraft slippe fram med. På den måten virker hos rydtja. Jeg har fortalt det til før, men jeg minnes denne for jeg kom inn til en konstnær Lorvik. Han heter... Det Toftanes? Ja, Toftanes, ja. Etne fornavn? Ja. Samal Toftanes, ja? Ja, Samal Toftanes. Og så jeg kom inn til honom og han ferdig å male Jesus. Standa stråntene, opprestene, og bateren 8-4. Jeg setter meg ofte nye bæra for jeg hitjen inn og etter som inne. Jeg sier, vil du gjevast via mala nu, sier jeg, og gjeva mer lørete som etter kommer på. Nei, jeg måtte gjøre det lige, sier han. Ja, så skal jeg ikke gjøre det, sier. Ja, vil du gjøre det, så skal jeg gjøre det. Så jeg sier, han ikke bøyen. Han var en person som 8 bøyene nede i hjørnet, altså. Akkurat, han leser i hjørnet. Han leser i hjørnet, sant? Og det var så kraftigt. Så løsert det. Han kunne komme til noen og stångta dyr og alt det der. Og dette vorsten tøymen, altså. Det var det naturlige. For han, og det stendrøysene at han døg, han døg i holden, han kjørte livende i andan, og så det imiska om hvordan han kunne fære i andan, bare i øynene ved han. Og det, for mer virket akkurat så det som han lät Peter fære øyelig lengt. Han fortalte jo om hva han fører å sige
tar han för att jag nog han trutcha för har en henne gål alltså. Och allt det där. Och Peter förde jag den här processerna. Och det var en öjde plava för han också om att han skulle göra i en arbetskänt här alltså ända Sverige om att han kände Jesus. Alltså man äckvas vi att sätta sig in i dessa situationer. Hur skulle han vanta Jesus? Vill jag ha näka vi ser göra? Nej, det är... Jag känner? Akkurat, ja. Och det tar tankarna som är här och till sitt. Och så är han här och sånt nu. Och ser inte på sig och skär bitar bara. Jag kastar högre med henne. Så skulle det få. Och så kommer han där med Atlanta. Och tar det och Johannes säger Peter till Herren. Och han löper på en av vägen. Ja, det var känt. Yes. Tog han atlas, känner? Ja. Att han gör det där. Och så blir han tar färra och täcka fisk och allt det där. Och så sitter där vid bordet och så säger han vid Peter. Så är min son Johannes älskar de med morineser. Nu för den motsatta processen är gång. Nu har han lyckats som han vill löja han upp oraterisen här. Det är sån köttliga som han har varit i, ja. Men han vill så in en köttet bär sintransarna och tog där borstor. Och han ända gör det här att bäge Petrovic att gamla lika mockar var crossfest för honom. Fyra sinta lika skulle vara att lunches. Så vet inte långt skulle tjäna sinta. Allt det här var nog ivesteg alltså. Så jag var inte efter att göra. Utan att vara lämna så sända antan. Att få åkna igång. Ja. Och det blev så att sikna för mig detta maleri. Och det blev vi att lysa av mig alltså. Och särskilt att det här är inte bara Men ett likam alltså som kunde suttjas och så stick. Ja. Det är akkurat det här alltså. Jag kan undras då eisne. Alltså ofta blir liv undras då att det helter. Hvor god valgte at uttrycka seg ut det fysiska. Ja. Det god är ante, det vi da vet da. Ja. Det er klart og tydelig, og det vi da vet, ja. Men han skapte alt, allheimen og heimen, og alt som som fyllgjørende, og så enda så skapte han okkur menneske eisne. Og det fyllt meg omtrent, særlig sørste tøyna, hvor valgte han at hava et fysiskt uttrykk. Og ta igjen det her første mynden, missedneis da. Ja. Lad dere skapa menneske og bøyla de okkara. Ja, men så sendte han sånn. Og han sendte han lykkan sinti og holdt og fyrsint, og domfelte sintene og i håndene. Så la seg vit nu og i det, vi har gjort, altså, hans er myndløyka, så han talar om mynd, ta i begynnelse, og han talar atter om disse myndene nu. Vet du, og i ned 15. kapitlet, heter Arena for å ta løye. Og det er tatt og ponter at han sier alt dette her, at og i ned han sier her, vi har tog ikke alltid til båmoine, vera tid veran til kærløyka moinon. Og så har vi hilte på fægersmunns, og veran til kærløykansar, altså. At det er samme meginregler. Ja. Tjåkene. Ja. Og det er utrolig størst sagt det her. Ja. Og så sier han at det er båmoit at de skulle elska hverandre, og så har vi elskat tikkun. Kunde täpera till att dessa här männen är som han talar till skulle klara näkran till det och var det halt någon så var det nöj på en av vägen. Men nu var halt det väck först. Och han säger till Arren han fick alltid av en och ta gamla människa. Och så säger han att ingen är större kärlek än att han tjäver lusut för vinerskynar.
Gjera tid til som gjør det kan være om, tid viner møyner. Og så sier han i kattekne slanger tjenere. Så tjeneren vet ikke hva herren sier gjør. Nei, tikkene har vi kattlet viner. Tog alt det som har vi hørst av feir møynen, har vi kunnet seg tikkene. Tid har vi ikke utvalgt med. Nei, har vi utvalgt tikkene. Og har vi sett tikkene til det. At tid skulle være ut og bli avvokst, og avvokst og tikkere skal være vi, så feiren kan gjøre at det kan alt som det blir om med navn og vøyne. Og dette var med til å elske hver annen. Ja. Altså, dette så sterk år. Ja. Det er jo som at være medfer, altså, og i løyven og sammen vi hånden, det tror jeg det, for å leve sammen. Ja. Øyelig sterkt. Ja. Ja, det øyelig sterk tale. Ja. Og av det samme kan det ganske virke som det tungt, og det innviklet, men det tverstere måter, da. På samme måte som en grein og en vindtreie, hun kan ikke lade være via bli avvokst. Hun klarer ikke å stande altså, i måte som pressen og som kommer innanfra, som gjør det at alt. Nå det så kommet här som allt grör och sprätter här tjockarna och sommartøyen, ja. Ja. Men det är intressant att söka ta det började vara. Hur greinarna det kom små knoppar då och så pressade det bara mer och mer då. Jag menar vi alltså första greinarna alla blöjorna har klara just att själva. Men det som kommer innanifrån ur tränorna och tog hävda så och medaljastrand tutninga att vi och just när lös samband vi honom och vi vet att och vi söker det att vi klar i det. Så annars färra vi att röna strujast ett nytteles struj som ongan avväxtber. Men i honom vissa krafterna du god det han som viskar utikon av vilja och viska som du mängan hesitera. Det är så otroligt starkt sagt i Galaterbrand 2. Tror inte det sista versen. Han säger vi lovande dig från loven. Han spär bara tanken att jag lovande driver mig. Och så säger han att han är här. Jag vill lovande dig från lovande. För det är kvart. Ja. Du kan läsa sig i versen. Ja. Ja, det tog vi lovande dig från lovande för att jag ska liva för gota. Ja. Krossfester vid Kristus, og nå det ikke langer som livet. Nei, Kristus lever i mer. Og det det som Jesus selv tåser om vi lærer seg her. Og livet som nå livet i, jeg vil si, i likhamnen, livet i trunne av sånn godt som elsker meg og gav seg selv for meg. Og så legger han til at jeg ser ikke nøye gods ur gilde, tog fast rettvise vi lov, så jo Kristus deier til ånds. Akkurat. Ja. Og han ikke deier til ånds. Nei. At denne prosessen var nei og lykka mye hva vi halte om det. Og vi kunne godt halte at akkurat pjøtja var vi, hvor jeg var så nøy grønlig rød. Ja, men altså god det så leis. Ja, det faktisk en spørning om løyv og deg, eisne. Ja, det blir det løyv og deg, ja. Alla tøyene. Det er bare han som hever løyv at jeg var ja. Men alt annet til dette. Ja. Jeg kan ikke la være vi har nevnet til atterstøy, at det ble så øyla livet til å ta en av firmen. Det nek år siden, ja. Jeg hadde jo vært nok så knapplig om at tale til et sjåvarsmøte. Det var en som ringte fra Sjønvarsen og sier at det var også misforståelse, så nå sånne kvalitet har vi ikke møte til at jeg går opp. Spurte om vi kunne ordne det her evangelius noen dag. Det gjør du så. Jeg mente jeg har bestemt ut i talene hver i for at ta så om at jeg vil vunne noen og greinene der. Og i mån til jolatreie. Ja, til jolatreie så vidt jeg tar en stående tjåken. Det steint dette. Ja. Det kan være øyla pent, da vi henger til plastikkpinte og pata, men det det. Og det fremme en av tøy, tver viker hvis man tullig og pata kanskje, trutjar,
Och så plockar du ut alltså. Eller hvis ikke har plastik, så packar du det ner så sätter under trappen eller en jordskapa. Och tar sig till inte äkta ut. Det är bara som man ska säga blickfånga. Något som fänger eja. Med en vindträje som är fullt av löv. Det har sagt att vara ljótaste trä som finns. Alla. Ja, och Bibeln själv säger om vien att det kan inte brukas till något. Det kan inte brukas till att göra nacklar som det brukte förr. Förr, det är inte så öjla länge sedan. Det är gå 100 år sedan, så brukte jag tränacklar. Hvis det är en fyres jattene, ja. Och alltså viren i Mishkan sitter inte en profeten att viren av vintrat kan inte brukas till nacklar. Att det enaste, det är bara två ting som viren av vintrat kan brukas till enten till att bli avväxt eller att brukas som bränna. Akkurat. Det här har faktiskt inte mittenväver här i mitten. Annars vidare vet ju, alltså, ur trän kunde vi få allt möjligt gott. Det här som då har skär ur träet eller dreja bort ur träet till att mäta att det kan vara flott och hämta isna. Träampo och sånt. Men viren av vintran kan inte brukas till annan än att bära avväxt. Ja. Alltså, det är så som att det är i 15 kapitel, ja. Det han säger på en tatan att han vill läsa Jan i hette bommet att de skulle älska någon annan. Så säger han, ta i höjmen heter tikkum. Skulle tid vita att han vill heta med och arnan heter i tikkum. Jag har tittat på höjmen och höjmen älskar sitt egna. Men vet jag att det är inte av höjmen. Nej, jag har utvalt tikkum ur höjmen. Tog heter höjmen tikkum. Minst året. Jeg sier vittekon, tjeneren er ikke større enn her i ansvara. Jeg har ikke sagt det mer, for at jeg synes at tikkom. Vi. Jeg har ikke helt i år mot, for at jeg har halta tikkere vi. Og alt dette for at jeg gjør vi tikkom for navnsmål skuld, tog jeg kjenner ikke han som jeg har sendt med. Vi er ikke kommet, og jeg taler til torra, hadde de ikke sint. Men nu har det unge avsøkene for sin sønne. Da ni heter med, heter ferdig med vi. Hei ikke gjørst de versk mitteltorra som ingen annar hever gjørst. Hadde de ikke sint, men nu har de sett de og de heter begge med og ferdig med. Altså det er alle tøyene så er det avgjørt hele, altså. Ja. Hvordan alt håttet seg. Ja. Det är akkurat, alltså här är det att enten eller. Han tar sig om kärleka och nu tar sig om hata. Ja. Och alltså han öl upptiden av kärlekan. Det är så fyller så och metalliga alltså tjonorna. Det tog jag kärleken är han som det här var oj just nockara. Kärleken Guds uttalt och just nockara vi har antan så det nog. Ja. Så vi där så är jag väl utstår till. Ta löve Herren och katloken till. Att det är ord här att 11:e vers jag har vi talat till tyckare för jag glädje må kan vara utkomma. Och glädje tycker kan vara fullkomna. Ja, det. Ja, det. Ja, det är jag glädje. Det är öle månader. Att jag säger bara inte Arne till boy att det bommet att till älska kvar annan. En så är har älskat tyckon. Och han säger att det här långt fram här i 13 kapitlet nytt på djävutikon att till älska kvar annan. Och det här är inte bara fäta som om en sträng på men mer kanske som till att det är min vilja. Min vilja är min kärlek mellan människor. Och tyckon och till kvar annan här vid eisen, ja. Och tar vi hittat hem någon i det, alltså, vi ötas vi och äckvast vi, alltså, så man kan färra vi kvar en öron på en mata som vi där är vittnen till i hemmen och som hemmen är vittnen till faktiskt alla tojer. Lukas så den första brormor. Ja. Så Kain drap Abel.
Og her kommer Jesus, han har en fullkomlig motsattan bådskap. Og vilja, det er en vilja, at Guds vilje er kærleik, ja. Ja, det er så nek som man vil oppleve kjøkken nøyve nå, og til å være ekkert stimprande for søndag ofte er at jeg kommer til mennesker, ja, og kjenner seg treende megene som Herren hever, og atler det her, og ikke noe likam, og likam er jo tempelet kjøle andre, at han har vi kommet trykva Jesus, han er han som er tidlig iver, løyver, som er jo i likam. Og jeg husker ofte med det her, da man er jo i to versen, og jeg minnes da innenfor så var det en kona som ble vi ringet til meg. Jeg var i Norge oppe om å komme hjem, eller nære komme hjem, og tog jeg at hun var så sjuk. Og det var slett ikke jeg kjente seg i sånn kona selv frem og rundt, men det var bare tog jeg at jeg gikk til Vidtjana. Og så kom jeg hjem, og så kan det være vi går svilja. Du kommer inn, og så skal det ha, altså ørenten være vi ikke øyne kona. Og da jeg kom inn av stående, så er det 4 koner her. Og det er bare ikke til at det er for at jeg kan fram om. Så jeg får bare sinja vet han, en øyne løt. Og jeg visste ikke hva for å hente at vi får sinja. Og med vi sinja, så kommer sjukkerhetssystemet inn og sier, tror jeg med over her, skjøyne over. Og han hørte ikke sinja, og han spør om du ikke kan komme inn. Og jeg var en løt sammen visse. Så sier ja, det skal det nok komme. Men så kom det inn at på en av vil sier, han spør om du ikke bare kan komme på en av vil. Det var også 24 i øysen. Så fer jeg inn, og det er en eldre med for, og han vil bli frelst. Og så sier bare vi han til som han ofte gjør, at han som høyre år mot, tror du han sendte med, jeg vil ha et liv. Altså, han er ferdig i rom fra deg og til liv, ja. Og jeg er det som stender her i Rombraun Tutsch, og det er så. Det er så egentlig befriende når jeg har tog som er tidlig frem her, ja. Og så oppdaget jeg da jeg har endet ikke flere vers at nå er han kommet, altså. Det er så ikke han er brøtt. Akkurat, ja. Han er i finnkje, altså. Han som kaller han navn her, han skal være frelster. Det er jo hans tutsch, og hans tutsch. Det er Rombraun tutsch. Ja, Rombraun tutsch, ja. Og så følger jeg på en av veien at det er gjort han med en av bøn. Så sier vi han, jeg kommer i etter morgen og viser det. Og så følger det bare. Og alt som er har nok ringt, jeg slipper av vi, men Herren lærte meg til det til tatt og kommer til mennesker som vil ha det å komme. Eller som vantar omkring komme. Så fær, men vi er ikke patronkjent. Lät det mennesker få til som det tror etter, og ikke det som to helter virker godt. Da. Og så fær jeg bare inn til kålen her, og så vet jeg der øyne og hører på en vei. Det er øynstøk, så før det løs. Så kom jeg ut av det etter, og ta mest til at mauren var ordentlig. Så vi satt og fyrir skisse av det, altså. Han var ordentlig, han fullt ordentlig. Ja. Hei, han har bønnsamt vi noen, men det var nok kjølsamt, så ringte jeg
till onkran ute i bygden som han var fra och jag fortäljer till er om en av mannen och jag visste inte ordentligt vad förhåll till han men jag ville att jag skulle veta det. Och konan säger nej, det kan inte passa till han, säger hon. Tror jag. Han ofta en tjockon och alltid tar vid för att få samtalet så rymmer han. Jag säger, men det är inte ringt tecken att han rymmer sig. Tvärs emot. Det är nettopp det motsatta. Ja, men alltså, han rymde alltid alltså. Han får kvarja för. Och nu är detta. Nu var lötan kommen till han skulle ta emot. Så nu var han så sjuk och det att han la mest som för dejan. Ja? Och det var omätalt som ta styrsten nek mina trygg för att här. Hur man ska vara till man kommer till en människa. Det var han själv som bär mig, ja. Och så är det att det är människor som inte ser onkrarna visa sig och de ber om att få onkrarna komma. Och så förstod jag uppgaven av från onkron som är ganska vanta för att komma. Och det har vi också upplevt. Jag kom in i ett hem med vår vanta i onkrarna komma visa sig. Och han är i fyrstidsar. Jag spurte han att kvant han är i fyrstidsar. Ja, han är i fyrstidsar. Präster kom. Så nämnde jag några personer som han kände väl. Men säger han, ta i tokonst. Så visste det var Herren. Tror jag att, hur skulle du veta om det här? Och han onkrar bort här på Bojnäs, säger han. Jag säger, ja, men ta effekt jag vita. Första fjärr. Så säger nej. Jag har varit fyr, jag säger nej. Första fjärr. Jag sitter och spettlar där inne att jag är färdigt, att du inte vill färd. Ja? Och jag kommer tröst och tann där igen. Detta var det första. Och så nästa. Så säger han som jag kom in till om jag visste det att han var sjuk. Och en ojmer kom att och nöje. Och det är det bästa, det har varit alltid det bästa tecknen som är för att det var Herren. Så kvar jag med mamma bär för öron så säger nöj. Och romte ut med en grej för in och gör det öron till, ja. Och så 3 för da var det myskren når jeg kom til Laskar. Og anker røpte jeg med og sier om jeg visste det og om enda person. Og jeg sier, ja, jeg visste det, og jeg sier nei. Og så gikk en hele vika, og jeg var ikke ferdig. Og etter å frutja kvalt, så jeg kom nettopp hjem herfra som jeg var til frutja kvalt, fra Manontan, och så ringde jag till den personen som först för det sagt av henne. Spalte kärnlöjk. Och jag skilt er alltså. Du säger mer att han är så sjuker och hur skriver han det nu och den personen är öliga kontanter att säga. Och i kvällt är han hemma, i morgon är han Danmark. Det är det enaste han säger. Och så lär jag något nya, alltså så som vi plejer säga. Här står det. Han har sagt mig där för jag skulle färra. Så jag var sant för att jag skulle färra. För det snackar vi om att han har. Kvojan är väl så. Han säger så inte för själv. Och så tar jag kom igen. Så är det akkurat som alltid fyrröjka. Och att han har vi finns en ekva söver om hur bötterna reagerar av det. Han har sagt till sina bötterna att jag får med att komma och löja sig till tryckva Jesus.
också det bara till att det är till stanten inne i en höjme med översitter och han ska ner morgonen efter. Och så kom jag in. Ja. Det hade Herren. Ja, det är Herren måste då. Det är nästan som Herren av strånderna. Ja, men det är ju hans stäv i färra. Och ta är det inte med. Det är han. Ja. Och hvis ikke er han, så händer det inte. Det är akkurat det. Og bare suttja til at nu grøyp han da. Akkurat det samme. Altså, det leie vi fylte salen, altså. Og så brevet som vi fikk den etter, som han hadde skrivet der som nåttene, om at han var kommet til trygg. Og hvordan større måneder det var. Jeg kvøyla trygt. At det er løyve sammen vi herren om det er så størst. Og nå er blevet gammel, så også jeg ofte om man kan eldas bort fra det, men det er veldig ikke man kan det for å gjøre. Nei, det er akkurat den her avvoksten som han tåsar om her. Ja. Jeg ber avvokst. Ja, han ber avvokst, og fætlen som han hever godt tål vi okken neisene. Og snakker ikke om det. Altså, det er vanliga, naturliga människor som tar sig alltid nej. Först gosser. Ja, men den naturliga reaktionen är alltid nej. Men så där man läser brevbrev till dem, 4 kapitel, ja. Och enten här. Jag alltid det är så helt otroliga verkor. Att han ska vara sålös vi ockorna. Som det ständer där. Ja. Jag ska lycka bläda upp. Va? Brevbrev om 4. Att oss som är glädje bådskapet som är kundkört åkken. Lycka så väl som tajmon. Och så säger man åri och inte har hört och hjälpt dem inte till dig. Som hørte til, tog og ikke til som vi trygg. Og så stod det en vakken som kommet til trygg, at vi kan ikke til kvølene, så det som han har sagt, og så framvis. Ja? Men så det her ved enden av kapitlen, til han sier at ånden, vers 13, ånden skapninger er uskjønnelig for Jason Hansara. Nei, alt er nært og bæst for egen hansara som vi heva via gjøre. Og vi tar ståren hovedspress som færen tjokken himmelen her, Jesus son Guds, så lät jag hålla fast vid jottingene. Så vi tar ikke hovedspress, det var det som jeg sa, som ikke kan heva samkjenslo vi vøygløygen okkara, men en som frøstavur og i ødlån av samma som vi tar våtan sin. Lät jag kon tog vi dirve stod jag framför och har sagt nøyner så vidt kunne få en miskon og finna nøye til hjelp i rettere tog. Hatt hever alltid vært likere verst som her. Så jeg har vært så treker ofte ta vi så på komma. Men så det du också om hur verkors det är att en dronker säger alltid nöjd med mamsvina. Och han gör det öjliga lunch. Och för ut och runt det och en grej och gör det. Akkurat som Jesus säger och i sin tal och han säger att en mer är ett förskinner. Han ber Anna affära. Och han säger ja för inte. Och så säger han in ger tuta. Han säger nej och en grej och för. Ja. Alltså att det är det här principet. Och så spyr han kvar gör det vilja. Ja, kvar gör som vilja. Ja, akkurat det nätt för det. Ja. Ja. Och I hade tandsamkänslan vid du vajka som är vär. Hon var mer underfullt från föräldrarna.
det gör så omöjligt få med att akta han. Och så att det är Herren som röjner att få att det akta så inne på det är livet som gälter till person. Det är vi liv. Ja. Det är akkurat det här. Alltså det är alltså hansara nevnte Johan att det undrast att han har valt att uttrycka sig ut det fysiska. Men han nu brukar han nekva mindre på hva vi er. Ja. Vi er akkurat inne i altså myndene av vi er greiner av vinsjannerne. Men han brukar se at jeg som myndene, du lukker nevnt han Johan, at vi er likam hansara. Han hever bæra okkon som sitt fysiska likam å gjøre det. Og det gjør vi virkelig vel i at tryggva, altså. Og det er ringt fyrir okkon at tryggva okkon sjálva, at vi kunne brukas til det. Så at vi kjenner okkon vel sjálva, og vi ærlig som de fleste av okkon for ikke å si ødel, så forskjellig som, ja, men du hukser i hatta om handan eller hin, og så kan ikke fære halda vid det. Men for herren hever til å ikke si at han bøtt for det. Han har betalt prøysen for alle okra feiler, ikke bare til å gjøre det, og han vil komme til trygg, men for det har gjort lukket til det vi fær utrustende hjemme. Her han bøtt for det, ja. Og det faktisk trygg, at trygg var hånden fram okkara kjenslun for okkara egna vanlige urslyter som vi dømer okkara etter det. Og tog ble ut der sinter, jeg vet ikke om man kan si motsatt eller så løsne, men han sier motsatt om okkon enn til så vi halte okkon selv å være. Akkurat. Og så lenge som vi trykker okkon selv, så får vi et ånga vi. Så gjør vi et ånga. Men ut i løte vi trykker hånden og trakker ut og trykker på det som han sier om okkon, så kunne vi fære. Og jeg kom tanker om det kanskje nevnt av før, men Marsta Banchman vi var nere til 25 år siden faktisk, til hestar at vi var ferdig til noen møter her. Og så gikk vi mittel her som vi bor og her som møtene våre, og vi tiltak å kjenne leien og hadde ikke noen negra ferien der. Men jeg hadde vi var for oppteknere prate, så knappt så var vi brukte lenge tog om å komme frem til det. Men næga som var så blir så livande for meg, så sier vi han at tåre at skikva til at verlig av mot likam en limer og hansara likam at han vil bruka med så sier nevnt døme til dømes av bia 4 sjuka mennesker tåre at skikva til han som bruka med til det. Vi var nok så opptekne oss nere når vi kom enda fram til dette møte, så da vi kom fram til møte så kommer en først kvinne her som eisen var kommet dit, og han ikke føringer for en tilsmøtene, og nevner en mann som ligger av røysjukhus nå som var sjuker, og spyr om vi kunne komme sammen med seg her, og sammen med en øren, jeg var Thomas i Philadelphia, av Vidjan, så vi tog den etter, så får det Vidjan av mannene, og vi tog seg om det antallet, og så ble det så livant for meg, det som jeg nevnt for Badjamunnene, og så sier vi okkom som her, tåra vi at trykva til at vi og i Jesu navn kunne bia for at personene skal bli grøttere. Og det gjør vi så. Og vi var her, altså vi kom fra imensk og samkommen, men vi på likame. Altså hans likame. Og så får det bia. Og så får vi så et sted etter. Men det som så hendte vi at hendte her processen som egentlig skulle teka flere måneder, nesten utmål en åre. Først det settene vi han hjemme med. Ja. Og det så at det her, at tåra vid, til løtene tårte vid det gosser. Jeg tror ikke alltid. Jeg vet ikke hvor. Selv man hever vittne til hva Herren kan gjøre, så det naturlige og jeg så størst. Det som alltid sier nei. Det som alltid motar mot. Men tåra vid at sikva tog, han hever gjørst det. Han som hever betalt okra synder, og gjørst okra rein, og tog gjørst okra verdig til at vi kunne. Ja. Og ta han så talar. Ta det faktisk, at bare til å si ja, det bare avvokst. Til resten av det gjør han, altså. Vi kunne,
Altså, ungen av okken kan grua nekran person. Først til andre sal eller likamma. Ungen av kan frelse en person. Vi kan bruka 20.000 år utan at nekka henter, ja. Men som en sanger sier, best 1 år fra det her. Det bryter alt. Men det det meste vi hvordan tillgången til en sånn prosess kan visa seg, ja. Det talar en efter när jag gör för och jag var med över som jag ögna för hit för en äldre med över och jag visste jag kunde så att det till en la landsjukhus som sa med mamma som stod så jag platt jag var antag för vi henne och mamma och så nu han kunde så att det ja. Og så det kjente det ikke, så jeg ikke vil fylle til han der. Men nu han her, og så sier vi han om hvordan han heter han nå i kona var fær. Og han får bare gråte. Og klarer ikke å svære meg. Nei. Ferdelig hus, skriver meg et brev. Og han kjente ikke navnet av meg eldre, den mannen som taler i ta her og her. Og så skriver han hvordan konan sin er kjørst heimen til en paradis jeg gjør. Vi 8,5 år, og nå er her en tid siden heim, og nå langt samarbeidsast det på heim. Og myntlig flotta skrift. Og jeg fikk det i grunnen ikke for en og det er alt annet etter brev. Han levde i samme det, og så får jeg et brev fra døtrene til han. Hun sier det at det var ikke navn nå, men det var to, altså. Og så hva brukte svaren etter brevet til? Jo, så ble sonen hans var sjuk. Og Herren legger mer i hjertet for at lese etter brevet 4. Jeg først så jeg vet ikke han, og jeg kom inn i landsjukhuset, og jeg ble litt skoft, altså, ratt, ratt skoft. Tog jeg til sned i samme navn, ikke som etternavn. Og bare ble frelster, altså. At han hatt at jeg sin her, som jeg først tar seg vi, han snakket vi en syster om som vi visste kjente det vel til at hun var gift ved en botja. Og hun vann han for herren. Hun fra Vitsjanden, til jeg snakket vi han om det. Og samtidig som jeg fjærvis ned i brevene, så fikk jeg først inn til han, og pratet vi han til kjente han. Og så kom jeg til en her som jeg på en måte ikke kjente han. Men skulle du vite? Ja. Og så sier jeg, men jeg har alltid du skal bare lese det selv. Så leser han brevet, ja. Og jeg mest et øyeblikk om at han var sinter skeptisk. Men vi har lest brevet hver alt her. Han hukte på meg, og han sier, jeg får høy med det, og skal du vite at du var velkommen å vite meg. At dette var lengt litt som er vi i sjuken. Og så er det min oppgave livet akkurat da. Ja. Men hva henter med han inne i kjånen? Han ser at oppgjørstående, ja. Her som fellestående. Først kom en unge dronker inn som var slekt vi kåne mine, og lukket som han heter ikke godt, jeg visste det, så jeg ber for honom. Og han var ferdig ut at han kort i rottestelt til henne i brottbøyden, og så kommer en eldre medvår inn, som vi også er i arbeid for, i Klaksvøk. Og så blir vi honom. Og alt dette høyre som er,
Och medan är så be för Johannes ska förstå. Så mest en kona ständ rattan för det. Och lägger i händerna ner i hela när de är och följer detta parfumröjsen. Att det är kvinna. Och att det är väldigt nöjst. Och så säger de vi med inte rymma för en till att vi är inne och visa med Paul till att det är sjuk. Nu säger det som är åren på ferie. Och ska du veta att du är välkomna att visa mig. Och jag var trutsa för att visa han. Och innan för månader, vi var inte mer, alltså, då han var hemma och konans arbete ute. Trutsa för att visa han. Men så fjärde för en månad att han, så visa han. Så ska vi han, men tar hon inne. Och hon säger bara vid mig att han tycker mot visan. Så säger vi henne, men du kan se där vi han att det är det. Då han säger landsjukhusen att det var välkomna visa. Och tar hon så, jag har sagt någon namn, tar röpt till han. Paul Vostok var det mitt bästa viner jag gör. I sin oj. Till en baptist, säger han. Ja, till en baptist. Och jag minns det för in hon blev mig bara för in här och för att lägga mig in av sångerna till han. Och säga att det här är inte så stor antydning. Jag har varit vinn vid en baptist som har varit vinn vid Jesus. Det är det som Herren vill att det ska bli. Och med han är tås vid han så. Klarar nej allt så honom. Först. Ja. Och vi hans egen sång, alltså, bror så. Ja. Det var inte längt att han var svart att han var färdig och jag ringte till konen och vita vad hon säger men hon säger inte om närka till vi säger närka om att det är och så med han i arbetet han morgonen och göra för när samma det så får jag order om han från att du ska vara filcha och du ska säga det som jag ska säga jag någon till. Men hur ska det släppa det? Ja, du ska ringa till präst. Så ringde jag till prästen och han som var präster här ute i Surslen kunde inte göra för att vi är nära. Och visste verkligen in. Och Hesen säger att det var gammalt och där stod vi kyrkstedet när han kom. Så skulle han syrja för det. Det var något helt otroligt speciellt. Att jag kunde fortälja om mamman tjockon. Och jag kunde fortälja om att han hej vi med han var en sjukor. Och så hade en sån. Tack och fredstjärn. Ja. Arnan för det igen. Det är jag får den frien. Tror jag att brevet pappan. Ja. Så. Allt som börjar vi mamma och inne. Och börjar vi mamma och pappan alltså. Ja. Alltså att det var en så otrolig vacker process. Alltså. Och från tydning är så att han var skeptisk. Det är akkurat samma som Jakob där vid det treka. Akkurat. Vid det lysa. Vid det halta. Ja. Det kan inte passa, men det passar. Och det är ordentliga till rätteslagt om man fra. Som man ser där i Filipperbrevet kapitel 2, ja, det är små jansar. Efesierbrevet, ja. Efesierbrevet 2. Det är små jansar, det är skapt i Kristi Jesus. För gåvor som gått fram anontan och lagt röjer. Vi skulle leva i töjm. Fram anontan. Och hur länge är detta fram anontan och kan jag töja?
Och det viskar en. Ja. Ja, men hade jag bara så en standard och hade här det som Guds vilja, alltså vi är avvuxna. Det är att andra människor skulle. Ja. Jag har inte också tankar kvar det som ska njuta hända avvuxna. Och det är människor runt om oss. Självant det, ja. Ja, och det är spårningar om kvar det. Nej. Det är spårningar om en människa. God är inte mannamon. Och det är familjer som Ja. Så jag har för frågan på oss. Kan du bena på en samman, Jakob? Tack för det här, vi kunde vara rätt samman. Tack för att du har nöje med Jakob. Tack för att du inte fått la som togärst. Vi är lika med åkara, och tog är lika med åkara. Dorskjäpt, sier du. Ja, sannelig er det dorskjäpt. Du tog gavst ditt egna likam, og gjør det enda han synda likam med åkara, for jeg hetta likam som vi til roi skal være brukt til høyre og ære for ditt navn, til frels og for mennesker, og enda etta som bror nevnte i Jan, at bia så løs at mennesker kunne være grøtt. Takk for det ære, takk for Anja, takk for Daniel, takk for alle hinne som virker og jeg som verst. Og takk for jeg sa løtene sammen da. Jeg også mokkere, tjonafellere, at vi døsne tog av livet, til løyve såle som tog kattlokken av livet, innan dåra tjokken sjølven. Og såle stjere okkere hus til et heim, tjater og okken sammen, og i Jesu navn i Amen. Amen. Så hesen parsten av hjertemal kommet enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av jorden, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av hjertemal som her var vært, det kan du finne av YouTube om du leiter av ekte sjønvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisner å lagt det her, han kommer eisner å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en annen for, tusen takk for hesfer.